Push in. Pardon? Oh, det var noe med min kjeleknepe deres. Dikke, dikke, dik. De raptorene driver bare med ugagn. De er nødt til å få tilbake maleblomstene. Men hva kan jeg gjøre, Tilly? Raptorene er jo ikke redde for meg mer. Hæ? Men det finnes en de fortsatt er redde for. Hei, søs! Mos noen bær. Jeg trenger litt maling. Gigantogrønn! Den er grei, storebror. Dette burde være nok til å fullføre maleriet. Til de kommer til å bli kjempeglad. Så det er her vi finner kilestilkene. Vi tar alle sammen tak. Aldri i verden! Slipp oss forbi! Hva sier du, bror? Skal vi slippe dem forbi? Ikke si det! Jeg kjenner svaret! Svaret er nei! Jeg sa du ikke skulle si det! Nå, hit med kilestilkene! På det? Vent, jeg går og tar en titt. Om dette er Giganto, så... Det er to gigantoer! Takk for hjelpen. Hvor fikk dere tak i den der? Trei lagde den. Han er en treskjærer. Han trodde det var en annen gigantosaurus. Ja, i så fall vet han i hvert fall at han fortsatt er sjefen. Se Gigantosaurus på Disney Junior.